vei ned. Ikke ordentlig solnedgang enda, men ser man på og stikker av. Solnedgang rundt klokken 21.25 for tiden. Selv om klokken nå bare 5:07, så ser jeg ikke tegn til at han har lyst til å gå og øke seg. Bergen har fått en annen fart, og vi nærmer oss. Jeg er alltid like spent når han går opp etter køen og skal fortelle hvor lenge vi skal vente. For dette opplever jeg rimelig ofte både vinter og sommer. Egentlig alle sesonger. Hadde dere bare visst hvor mange ganger jeg har havnet her oppe med å måtte legge meg i bilen noen timer. Rett og slett fordi det har vært nattestengt et par timer også. Så E39 fra Bergen til Førde, den har aldri vært trygg når det gjelder å følge det Google sier, altså, for du kan egentlig ikke vite hva du møter på veien. Og nå ser vi at vi får en kolonne mot oss. Så når den ferdig, så er det vår tur. Det er andre kolonnekjøringen faktisk i dag, vet jeg, så har forsinket turen min hjem, og det er derfor det ikke tar 2 timer til Bergen, som jeg har sagt. Men hva gjør med det? Når du har et sånn utrolig vakkert landskap til sin seg, det har jeg tatt med. Dere ser selv sagt at det er en veldig stor prosentandel av trailere, transportbiler og karavaner. Dere klarer på lang kurve. Dette er så gammel forretning, vet du. Hjelp meg. Nå er vi ferdig. Jeg kjenner godt at det er 2 minutter før det blir vår tur. Nytt. Så her er det tid.
Så folkens, her dere advart. Ferien definitivt over, og veiarbeidet definitivt kommet hardt I gang igjen, der du kan risikere brå stopp og lang stopp. Stakkars den gjengen her. Ja, så var altså da herligheten slutt. For denne gang. 23. august. Og veiarbeidet var I gang. We'll be right back.